I 1980 så opplevet jeg sikkert en foreldres verste mareritt. Da gikk barna mine under isen ute på Nesøya, og min datter som var 5 år den gangen, hun ble reddet av sine brødre. Og da var luftambulansen på vei, datteren min var bevisstløs, så de landet på tomten og brakte barna i sikkerhet. Og siden den gangen så er jeg så takknemlig for det arbeidet luftambulansen gjorde. Og jeg har vært med på deres bok som heter Reddet, med et lite kapittel. Og jeg kan bare si at redde, det må vi være med på alle sammen.